velkommen til en helt ny video her på min kanal. Akkurat nå når jeg skulle filme denne videoen, så streiket kameraet mitt, så jeg filmer nå med telefonen min, men jeg håper det går bra, og at det blir like bra kvalitet. Som dere kanskje så på Isabels video, så fikk jeg mange klær fra Isabel. Det er veldig mange av dere som hadde lyst til at jeg skulle lage en sånn video om at jeg viser hva jeg fikk av Isabel, og da gjør jeg det. Her er posene med klærne fra Isabel. Så nå skal jeg tømme ut det og se hva som ligger oppe der. Å herregud. Så to poser med masse klær. Det er veldig mye, så jeg tror jeg må lage to hauger med bukser her og genser her. Så ja. Litt. Jeg tenkte å vise litt av det jeg fikk fra Isabel. Ok, her er det jakker. Her er det t-skjorter og gensere. Her er det bukser og skjerf. Og så er det kjolene til Isabel. Eller det er jo ikke Isabel sin da, nå lenger, for nå er det jo mine. Så. Her er det mye grått og hvitt, så jeg tenkte å gå inn dette først. Her er det en grå t-skjorte, så står den på den, jeg vet ikke helt hva det står. Men ja, den er veldig fin. Så er det en t-skjorte. Den var også veldig fin. Og den er jeg veldig usikker på om jeg vil beholde. Den er sånn krage her. Så den kan det hende at jeg legger en haug til Fretex. Og jeg og Isabel, vi har jo ikke en helt lik stil. Hun liker mer sånn utringa, jeg er mer sånn. Så ja. Her er det en magetopp, den vil jeg ha, for den var veldig fin. Hva er dette? Jo, det er en t-skjorte, så er det sløyfe bakpå. Den var veldig søt. Og her er det en jakke som man kan bruke inne, den er kjempefin. Så nå tenkte jeg å gå over til kjolene. Denne kjolen her, den er så fin. Den er med én arm, og så er det sånne her. På siden, den er sykt fin, så den gleder jeg meg til å prøve. Og så har vi et vanlig hvitt skjørt her, det var ganske fint, med glidelås bak. Og jeg vet at Isabel elsket det skjørtet. Og her er det en annen kjole. Den var også veldig fin, med glidelås bak og ja. Men om jeg kommer til å bruke den, det vet jeg ikke da. Det var veldig mye glitter her, men det var i hvert fall veldig fin, en veldig lang kjole. Nå skal man bruke sånn her. Den var kort, og det er sånn hold i den. Ja, og glidelås bak. Men jeg er egentlig ikke så veldig glad i sånne korte kjoler, så jeg tror jeg gir den til Fretex. Sorry, Isabel. Her er det en sykt fin kjole. Den er helt svart, men så er det sånne blomster på en måte. Det syns ikke, men den er så fin, og den skal jeg bruke på sommeren. Så fikk jeg to skjerf, og de gleder jeg meg til å bruke om vinteren. Og jeg har et sånt skjerf, men jeg digger sånne skjerf, så ja. Og det neste er veldig stort, sånn at man faktisk kan bruke det til pledd. Så skjerf og pledd. Så ny haug. Denne vesten her er ikke helt meg, for å si det sånn, så jeg gir den til Fretex. Denne kommer jeg nok til å bruke veldig mye om vinteren i hvert fall, når det er kaldt ute, for den var veldig varm, og den var kjempefin å bruke. Så. Og så er det en annen jakke her, den kan man jo bruke på en bursdag eller noe sånt. Den er veldig fin, og den glinser, og den er så fin. Og jeg er ikke så veldig glad i sånne vester. Det liker ikke jeg så godt, og det kler ikke meg. Så, vær så god, Fretex. Isabel er tydeligvis veldig glad i vester, eller var. Her er den til igjen. Den var veldig myk inni.
Og det var jo litt hyggelig, da. Men jeg kler ikke vester, som sagt, så jeg gir den også til Fretex. Så har jeg fått ganske mange shortser, og det trenger jeg, fordi nå er det jo snart sommer, eller det er egentlig sommer nå. Så jeg fikk veldig mange shorts, den her kan jeg trene hjemme og alt sånn. Og så fikk jeg med meg en BH. Ja, en helt vanlig BH. Så ja. Den kan jeg beholde, sa Isabel. Og den her gleder jeg meg sykt mye til å bruke på sommeren, for den er så fin og fargerik. Og så er det en shorts. Kjempefin når du blir litt brun, selv om ikke jeg blir det. Men ja. Så den er kjempefin. Jeg gleder meg så mye til sommeren. Enda en shorts. Altså, de er så korte. Så jeg tror ikke akkurat jeg kommer til å bruke den ute eller noe sånt. Men jeg kommer til å beholde den. Her er det også en til vest. Og hva er det som skjer med vester? Vær så god, Fretex. Denne her er sykt fin. Den er åpen skulder, og jeg gleder meg så sykt mye til å prøve denne. Og ja. Og så er det høyhalsa. Den er kjempefin. Og denne jakka her, den er kjempefin. Det er sånn meg som jeg fint kunne gått med nå, liksom. Det er en helt vanlig svart jakke. Den er litt pyntete, så den kan jeg bruke på bursdager eller noe sånt. Og den kan man jo bruke til hverdags og bursdager og alt det der. Og den kjolen her, den er så fin. Jeg føler jeg sier litt alt, men det er jo ganske bra. Åh, jeg gleder meg så mye til å prøve denne. Denne skal jeg bruke på sommeren. Åh. Så nå har jeg vist dere ganske mye, og nå skal jeg lage en haug til Fretex. Så håper jeg at noen andre kan få brukt for det. Og så må jeg si tusen takk til Isabel for alle klærne. Du er verdens beste storesøster. Så denne haugen her, den skal videre til Fretex, og det her skal jeg beholde. Da er vi på vei ned til Fretex-konteineren med det her. Og det som er så fint med Fretex, det er at det jeg ikke vil bruke, kan andre bruke. Helt genialt. Her er Fretex-konteineren. Da skal jeg gi den til Fretex. Det var alt for denne videoen. Jeg håper du syntes det var gøy å se hva jeg fikk fra Isabel. Så jeg håper du likte denne videoen, lyst til å gi deg en tommel opp, og gjerne abonner på kanalen min, for da hadde jeg blitt kjempeglad. Så snakkes vi!